Hvor er vi i dag, Li? I dag er vi I vakre Jo. Skal vi gå innspill på Høgensås golfklubb. Spille blå og gul slinga. Det stemmer. Det blir gøy. Men I morgen det turnering. I morgen det turnering. I morgen det US Open. Det sjukt. Det blir bra. Spille med Europa-turspillere. Kos oss! Ja, vi har vært på check-in. Fikk en konvolutt med litt stash. Kjøpt ny handske. Nå skal vi slå I baller. Varme opp litt, stretch litt. Og så skal vi ut og gå etter hvert. Ja. Den Sven? Ja, 160 meter. Ja. 160 meter. Aner ikke. Så ned en del. Aner ikke hvor grinen her. Ja, den ned ganske mye da. Ja. Hvor skal du da, Niklas? Jeg skal over. Over der. Over der. 100 meter til træra. 30 meter til den bjørka her. Hvilken bjørk treffer vi? Den første. Herlig. Yes. Da vi rundet opp på 9. Ja. Det gått bra på innspillet. Ja. Det ligger vel 200 nå, kanskje. Ja. Så det en jævlig bra slag. Slå ganske bra. Putter bra? Ja. Jeg har noen bølge muligheter jeg burde satt, men... Men nå må vi følge med bakom. Må vi følge med. Yes, yes. Da vi ferdig med innspillet. Spilte ganske bra. Hadde mye bra gjenslag. Mye bra bølge muligheter. Ikke så mange bølge. Men det kommer I helgen. Ganske bra vær, litt vind, litt utfordrende innspill. Men hjertet slår bra, slår bra slag. Så nå skal vi putte litt, chippe litt, kanskje slå litt range, og så blir vi klare til I morgen. Etter vi hjem og lager middag. Skal vi lage I dag, da? Walk. Chicken walk. Det blir bra. Det blir kjempebra. Kort over 7. Hvorfor har du stått her så lenge? Vi revet. Er det ikke det? Det det. Ble bra da. Ja da. Det sikkert det. Det bør det I morgen. Det blir det. Golfbanen klar for å varme opp, går ut om en time, kjører litt range og så en del putting, og så vi forhåpentligvis klare. Ja. Blir det varmere I dag, eller? I dag blir det varmere. Ja, det bra. Thank you.
gjennom første tre. Ikke hatt den beste starten. Nei, litt ryskeste start. Litt nervøs, men det må vi fikse på. Ja. Bra utslag her. Mulig å gjøre birdie. Ja, startet med to bogeys og et par. Ja. Det er mye vind. Mye vind, vanskelig som spillerroll. Som de sikkert hører. Men det skal ikke være noe hinder, det. Nei. Nå blir det birdies. Nå blir det birdies. Nå blir det birdies. Nå er vi ferdig matten. Ferdig matten. Dårlig score. Litt mye venstre bommer. Egentlig bare venstre. Litt dårlig teknikk. Men det var litt uveldig også da. Ja, det var ikke mye flyt i dag. Nei, det var litt dårlig flyt. Satte ingen putter over en halv meter omtrent. Nei, det flyt ikke på. Også... Lang bud som gikk i skogen. Og... Mye av feilslaget. Ja. Så det må man rette litt på rangeen da. Nå blir det range work og trening. Og... Får vi prøve igjen i morgen. Ja. Prøve å være god i morgen. Spise. Og spise litt games. Det er vondt hvem spiser. Skjedd opp av og skilke. Kjenner jeg ikke. Var den tørr, eller? Ja. Kunne hatt noe smør i hvert fall. Tidlig start i dag, Oli. Ja, så går det når man er dårlig. 10 over 9. Opp tidlig, spiser frokost. Gå etter banen. Ja, prøve å rette opp det fra i går. Ja. Prøve å få toppa en bra helg med litt godt spill. Prøve å gå lavt og klatre litt plasser. Det må være målet i dag. Ja, ta det som erfaring og trening. Ja. Ja. Kommer vi sterkere tilbake. Ja. Det blåser masse. I hvert fall to køller. 8 sekundmeter kanskje. Ja. Det ble masse i dag, altså. 8 sekundmeter i hele dag. Det blåser jævlig mye. Ja. Det blir gøy. Det blir gøy. Innholdsrik. Men også mulighet til å gå en god runde og faktisk klatre ut på lista da. Ja, sant. Når det blir sånn vær. Ja. Så hva blir målsetningen i dag? Målsetningen i dag er under 75. Ja, 3 over. Ja. Det er mulig. Det tror vi kan være en grei score når været er sånn som det er i dag. Man klatrer ganske mye med det, tror jeg. Ja. Det må vi prøve å få til. Hvordan er det med Jimmy i dag? Jo, det er fint. Det er vel en dag til lite revansj forhåpningsvis. Och kanske skälla tillbaka sin sving som vart stulen igår. Efter hål 1. Ja. Ja, här. Det är lite vi har då. Ja. Jobbar på. Japp. Massa vind. Ja. Och känna att man får tillbaka den känslan man har haft och har känt att man har haft i början av säsongen. Ja. Och även sätta det ute på banan. Det är gofritt. Ja. Folk må ju gå och följa Jimmy också. Eller hur? Jimmy H Golf på Instagram. Har jag ju mitt konto och sen så har jag ju ett Facebook-konto som heter Jimmy Heimer. Ja. Och Heimer, H-E-I-M-E-R. Då måste vi följa. Det måste vi följa. Super! Yes, ja. Kör vi!
mye bedre i dag enn i går i hvert fall. Ja. Jeg har hatt noen burdeputter, en burdy og en egentlig ganske kort burdyputt. Det gikk vel 3 og par, kanskje, etter en, et par smeller, men... Slår bra, putter bra. Slår bra, putter mye bedre enn i går. Muligheten for å gjøre masse mer burdies. Mange ule igjen. Det er tøffe forhold, men... Nervene slept litt i dag også. Ja, er litt løsere i kroppen. Litt morsommere å spille. Ja. Så det blir bra. Det bra. Ja. Ferdig med 6. Ja. Ja. Bra utslag på 20. Ja, midt i færhånd. Ja. Det bra. Flagget står langt. Greit innspill. Da blir birdie her også. Da blir birdie. Det viktig. Det viktig. Tror du det birdie, Jan? Nei, men. Absolutt. Oppsummering av helga, Mr. Lee. Litt dårlig spill, litt uflyt. Mye å trene på, men det var derfor vi var her. En liten pekepinn på hva som må jobbes med videre. Og det ble jo egentlig... Fant ut av det ganske fort, men... Slo mye bra, mye bedre slag i dag, og... Fornøyd med mye mer i dag enn i går. Så nå det bare hjemme og trene litt. Greit å spille den turneringen, da. Få en pekepinn før den store eller ordentlige sesongen begynner. Så det bare hjemme og trene, og så det en ny turnering 11. mai.